Hei alle sammen! Som dere sikkert vet, så har jeg blitt anmeldt av Fauske kommune fordi at jeg snakket og kritiserer barnevernet, og jeg snakket om barnevernet og barnevernsansatte med navnsnevnelse og med bilde, så folk skal få se hvordan de ser ut. Og dette viser jo egentlig å være ganske smart da, fordi at når folk kjenner vedkommende igjen, så tar de kontakt med meg. Og jeg har jo snakket om bare om to saker på nettet, egentlig. Sannheten er at det er 10. Og når det er 10 saker, og du får se handlingsmønstret til vedkommende, så ser du et mønster i arbeidet til vedkommende gjør, og hvordan vedkommende oppfører seg. Og jeg lover deg det, alle sakene som jeg nevner på video, er dokumenterbar. For det er det første jeg spør om. Nummer 1 er hvordan kom barnevernet inn i bildet. I tvillingssaken så er det at de søkte jo hjelp av barnevernet. Og så viste det seg det at de leter etter feil, de påpeker feil, det kan jo man diskutere. Men det er som problemet her er jo det at det er jo veldig sånne rare feil. Sånn egentlig, jeg mener jo egentlig det at okay, hvis det her er et seriøst problem, så burde jo man fortelle om det til folk flest at vet du hva, du har en flekk i gulvet. Du kan risikere mest ungen din av det, hvis det er du har en flekk på gulvet. Eller det lukter litt katt her, på grunn av kattesanda. Og altså kattedoen. Du kan mest ungen din på dette her. Dette her er faktisk ikke noe jeg har hørt. Og det er liksom sånn, når jeg får sånne meldinger, så kan jeg huske, har jeg hørt dette her før? Ja. Jeg har faktisk hørt nøyaktig det samme. I innlandet så er det et barnevern. De klagde på at det lukta hund i huset. Og noe annet var det at de klagde på at det lukta kloakk. Det var bare en ting de ikke fortalte i denne rapporten. Dette her var faktisk på landet. Og den nærmeste naboen var grisebonde. Og det var på våren, så bonden drev på med og drev på å gjødsle åkerne. Derfor var det kloakklukt. Så de leter etter feil hele tiden. Og det her er jo noe som folk bør vite om. Og hva har de lov til, og hva har de ikke lov til. For eksempel barnevernet på Fauske, denne barnevernspedagogen jeg har hengt ut mest, som egentlig har gjort mest, har faktisk også drevet på å sotte diagnoser. Og da er det ganske greit når jeg kan fortelle folk, vet du hva, det har hun faktisk ikke lov til. Ifølge helsepersonelloven, paragraf 4, så står det veldig klart og tydelig at det har du ikke lov til. Det er bare leger, psykologer og psykiatere som kan sette en diagnose på andre. Dette her kan tolkes som hensynsløs adferd, altså trakassering. Straffeloven, paragraf 266. Hørtes litt kjent ut. Og det er jo også det at du misbruker ditt emne. Det er maktmisbruk. Og du ser, nå begynner det å bare balle på seg. Det blir jo ikke bedre da når barnevernet er på Fauske, og det er barnevernssjefen selv, sier, og dette her har vi også bevis på, at barnevernet sier til foreldrene, hvis du forteller noen om dette her, så tar vi ungen ifra deg. Det har skjedd. Jeg kan bevise det. Og ikke bare bevis, jeg har vitnesbyrd på det også. Det er 10 familier som har opplevd så å si nøyaktig det samme. Og det stopper ikke. Og da er det greit at jeg viser et bilde. Sånn ser det ut. Har du informasjon, kom gjerne med det, så skal vi se på det. Det vi gjør, vi samler dette inn, og så anmelder vi det sammen. Alle sammen. For det som skjer vanlig, så tar man jo og anmelder en og en. Det blir bare en og en. Det er ikke noe trøkk. Og dessuten så er foreldrene så livende redd for barnevernet, at de tør ikke å gå til motangrep, eller si ifra til myndighetene. Fordi at da er de livredde for at de skal miste ungene sine, hvis de klager det. Og det er faktisk egentlig litt sånn at man begynner å lure litt på om er det her faktisk et tilfelle. Du ser jo meg, jeg prater om det. Anmeldelser på flygende flekken. De vil ikke at jeg skal prate om det. De vil ikke at jeg skal informere folk om hva som faktisk foregår. Husk at Fauske kommune, nå skal dere få vite litt om Fauske. Fauske, de er veldig opptatt av fasaden. De vil snakke positivt om Fauske. De vil at folk skal snakke bare fint. Det er bare velstanden her.
Pauske er, har nå Norgesrekorden på Robek-lista. Og de, det er bare å søke på Fauske kommune, så skal du få se hvor mye tull det er med Fauske. Og dette her er jo faktisk det som egentlig er problemet da. Når de anmelder meg, så er det jo prøver de å skifte fokus. Jeg trykker på. Jeg skal ikke tie si hjel. Vi har ytringsfrihet i Norge. Det som er, og det her er på landsbasis. Barnevernsansatte tar ikke ansvar. Kommunen tar ikke ansvar. Det er ingen som tar ansvar. De bare skyver problemene over. De skal feide under teppet. Det skal ikke snakkes om hva barnevernet faktisk gjør på jobb. Og det er derfor de kan gjøre egentlig hva de ønsker å gjøre. Og for å si det sånn, var det et problem dette her? Var det et arbeid den saksbehandleren var stolt over? Så hadde hun ikke hatt noe imot at jeg pratet om det. Og det er tydeligvis at det var et problem. Men da kommer jo det et spørsmål. Hvorfor gjør du det her da, hvis du er så livenes redd for at det skal komme ut? Det er jo det der fundamentale spørsmålet. Hvis, altså, tenkte aldri de her barnevernspedagogene noen gang på, hva skjer hvis denne storyen kommer ut? For å si det sånn, jeg er nok, det er ikke den første som snakker om det. Det er bare det at jeg forteller det på nettet. Gud hjelper meg hvor mye de må ha pratet bakom deres rygg uten at dere vet det. Og hva skulle ha skjedd da hvis dere plutselig fikk høre det? Hva da, skal dere sende en bekymringsmelding, og så tar dere ungen bare fordi at de prater om det som en hevnaksjon? For det er det som faktisk foregår her. Det er hevn som er i bildet. Jeg vet om to tilfeller hvor denne barnevernspedagogen har faktisk hatt en kommers i fortiden. Og så kommer det en bekymringsmelding i fremtiden. Og det kan være snakk om måneder, år. Og så blir hun blandet inn i den, og så bang, ungen er borte. Dette her skjer på Fauske. Det er ikke greit. Vet du hva? Det er greit at det blir anmeldt. For meg er ikke en anmeldelse noe big deal. En anmeldelse er faktisk en rapport til politiet at jeg liker ikke det vedkommende gjør. Verre er det ikke. Så kan du få en telefon fra politiet om du har lyst til å forklare det. Og da kan du velge, for du har ikke plikt til å forklare det til politiet. Og så får du se, er det straffbart eller er det ikke? Det er det som foregår. Jeg har dokumentasjon. Jeg kan bevise det jeg sier er faktisk sant. Jeg har vitnene. Straffeloven som jeg brukte er på antall lover. Den er så stor. Kanskje sånn. Nei, vi tar den sånn. Og det kommer bare mer. Har du informasjon? Dere vet, det er bare blakt ned på profilen min, så finner du godt hvem det er jeg snakker om. Vi skal få vite dette her, og vi vil ha en ordning. Vi vil ha et godt barnevern. Vi vil ha et barnevernssystem som funker. Og vi ønsker jo selvfølgelig ikke å henge ut barnevernsansatte på grunn av personen deres, med det de gjør på jobben. Og det er det samme. Jeg har også lov til å filme politiet i uniform så lenge de er på jobb. Så lenge jeg ikke forstyrrer dem, så går det greit. Det er nemlig sånn. Vi har ytringsfrihet, og vi har pressefrihet. Jeg tror det var jo det vi feiret på 17. mai, og når vi har valgdag. Noe annet vi må også tenke på, det handler faktisk om at vi skal, som igjen jeg sier gang på gang, at de må ta ansvar for sine feil. De må, det er faktisk lov å si, oi faen, her gjorde vi en feil. Vet du hva? Vi beklager at vi har gjort dette her, vi skal se dette her, og så skal vi finne ut hvordan vi skal løse det. Husk at det står i barneloven at man faktisk har plikt til å jobbe for tilbakeføring. Og som dere vet så har jeg blitt fått det av noen som er i avisen. Det som er at, det som jeg synes er veldig interessant da. Og jeg må jo takke Avisa Nordland for å være så rask med å faktisk ta imot tipset. For det som er at det er mine folk, eller de som hjelper meg. Så han tipset Avisa Nordland om det, i det øyeblikket jeg ble anmeldt. To dager etterpå så får vi det på trykk. Så tusen hjertelig takk Avisa Nordland for dere tar imot tipset. Det er kjempebra. Det som er, jeg synes faktisk er påfallende, det er at... og det er... oi, fy faen. Se på det der.
De har hengt han også ut. Hvorfor er det lov? Hvorfor skal ikke jeg få lov til det? Det er ikke lov å snakke om folk lenger. Hæ? Men hvorfor gjør barnevernet det da? Hvor står det hjemme når dere faktisk har lov å sette i gang hoser på andre foreldre og de på å trakassere dem? Hvor er det står han? Kan dere vise meg det? Det vil jeg gjerne vite. Men han, kommunalsjefen, han sier det som følger. Nå som saken er anmeldt, anventer vi videre etterforskning og konklusjon i saken, legger han til. Det jeg synes er litt påfallende, så sår ikke stort sett noe, han vil ikke svare på noe ytterligere spørsmål. Det jeg synes er litt påfallende, hva skjer det igjen? Han tar ikke ansvar. Altså, det jeg sier i videoene mine er ganske graverende. De må jo finne ut av, stemmer dette her? Jeg sier at det stemmer, jeg har bevisene, men jeg har ikke fått én telefon. Kan vi få se bevisene? Det er 10 familier der, som jeg prater med, som faktisk har rett på å bli hørt. De blir ikke hørt. For meg så ser det ut som de prøver å skyve det under teppet. Det er kritikkverdig. Og dette skjer gjentatte ganger, at de gjør ingenting med det. De lar det bare gå, og de skal bare dyste ned. Og det er det de ikke liker, at jeg snakker det opp. Og det skal snakkes om. Det er ikke greit at folk som vi betaler penger, vi betaler skatt for deres lønn, og så får vi det der i retur. Det er jo svindel. Jeg forventer god behandling av barnevernet. Og jeg må si det, jeg er ganske krass, men det finnes gode barnevernsfolk også. Jeg hadde intervju med en barnevernspedagog, det gikk kjempegreit. Og da tuller vi, jeg kalte han til og med det, at han var en blanding av Frankenstein og Peter Dass. Det gikk kjempefint, bare blant hva som ser det. Det går faktisk an, det finnes greie folk der også. Men når folk ikke er grei, så må vi faktisk ha et tilsyn som faktisk tar og retter opp i det. Hvis ikke du kan oppføre deg som en barnevernspedagog, på en måte som vi forventer at du skal gjøre, hvis ikke du kan lovverket, hvis ikke du vet hva du ikke kan gjøre, og hva du kan gjøre, og hvis ikke du i hvert fall ikke kan dine egne retningslinjer som står i, som du kan lett finne fram i Bufti sin egen hjemmeside, så har du faktisk ingenting i barnevernsbusinessen å gjøre i det hele tatt. Og sånn er det. Det er it's facts. Sannheten svir. Og ja, først hadde vel håpet på at de skulle få lov å tro at barnevernet gjorde en fantastisk god jobb. For det mest ironiske oppi alt dette her, det er at ordføreren, i vinter tror jeg det var, gikk ut og sa det at barnevernet var helt plettfri. De gjorde en fantastisk jobb. Det er på nettet. Det jeg fikk spørsmål når det var videokamera, det var vel i kommunestyret, var det. Og da var det så skøyt av barnevernet. Det var ikke noe problem. Barnevernstjenesten i Fauske til spørsmål 3. Og det var da i forhold til å forbedre praksis. At barnevernstjenesten i Fauske, de har kompetente ansatte. De utfører en krevende jobb. Og barnevernsfeltet er under utvikling, noe som også innbefatter hvordan tjenester kan utvikles til det beste for de som mottar hjelp etter lov om barnevernstjenester. Barnevernstjenesten i Fauske utfører tjenester som har en god barnevernsfaglig kompetanse. Takk. Og mens det foregår, så driver den barnevernspedagogen jeg har hengt ut og hersja med andre mennesker. Da er spørsmålet. Jeg vil stille det spørsmålet faktisk rett ut. Visste hun noe om dette her? Eller visste hun ikke? For hvis hun har ikke visst av det, så har Kristine Zachariassen Olsen, som er barnevernssjefen, løgte hun og ikke informert om hva som egentlig foregår. For hun skriver jo faktisk under disse papirene. Hun ser jo gjennom de saksdokumentene. Og hvis det viser at ordføreren faktisk har vetet at dette faktisk foregår, at de har en barnevernspedagog som faktisk driver på å sette diagnoser, eller deler ut diagnoser like lett som det er å dele ut godter på julaften. Er du klar over hvor vanskelig det egentlig er, og hvor lang tid det tar å sette en diagnose? Spør en psykolog, gå til din fastlege og spør hvor lang tid tar det å få en diagnose? Det tar uke, det er ikke gjort på en time.
Men det viser sånn det at det liksom, jeg kan liksom, etter jeg er ferdig med denne videoen da, bips, du har den. Du er syk i huet, du. Du skal ikke være mamma og pappa. Og tenk deg at det er barn som faktisk ikke får se mammaen sin. Og barnevernet sitter og lyker til ungene og sier at dette her er grunn. Men det er en oppdiktet grunn. Det er ikke dokumentasjon på det. De har bare diktet det opp fordi at de hater foreldrene. Det er personlig dette her. For eksempel det at nå blir jeg hatet. Jeg blir jo anmeldt fordi at jeg forteller deg at dette her er ikke greit. Det er akkurat det samme som barnevernet gjør på foreldrene. De angriper dem som sier ifra. De vil ikke det. De vil leve i sin lille verden og tenke, å, vi er så flinke, vi er så flinke. Vet du hva? Noen ganger så må faktisk vi mennesker faktisk reise oss opp og si, vet du hva? Julenissen finnes ikke. Så med det, folkens, this is not the end. This is not even the beginning of the end. But it is perhaps the end of the beginning. Winston Churchill, tusen hjertelig takk for meg.